Hei. Har du lurt på hva du skal gjøre med knollene dine? Med planter som har knoller som du kan ta opp og lagre og sende plante til våren igjen? Jeg får masse spørsmål på bloggen vår og på Instagram og Facebook. Så derfor tenker jeg ta en liten tur på det. Og det litt flaks, for jeg fant en skikkelig gammel en her. En gammel caladium som en gang har vært stor og fin, som vi har tatt hjem, og som dessverre har fått stå gjemt et sted i kjelleren ganske så lenge, som du ser. Og jeg har en annen her som var veldig fin, men som nå da ikke holder mål lenger. Og da tenkte jeg vi kan faktisk ta opp noen knoller der, sånn at du får se hvordan vi lagrer de, og hvordan vi tar det opp, hvordan man gjør med de. Så vi må bare ha litt lys av først. Det er en ordentlig guffen høstdag i dag. Det regner, så jeg håper lyden ikke er alt for dårlig på filmen her. Men vi ser da. Vi skal i hvert fall få vise hvordan vi tar opp de knollene her. Så vi ser da, jeg ligger her sånn at vi kan begynne å ta opp litt knoller. Nå kan vi veldig greit bare klippe av de bladene her. Så den kom ganske lenge og fint, den hadde vokst. Det har til og med kommet et nytt blad her, men tenkte jeg likevel at vi tar opp den knollen her, fordi vi har et par andre store, fine stående her. Jeg vet at vi har tatt opp jorden litt her, så finner jeg frem, gravd litt ned her, finner jeg frem knollene. Men her var ikke vind. Nå har jeg begynt å råtne her, men jeg tror kanskje hvis vi piller den fra hverandre her, at den kan bli fin etter hvert her. Her er en fin knoll. Den lille her. Så det jeg gjør da er at jeg klipper den ordentlig godt her nede. Jeg vil ikke ha med den, for den skal ikke springe ut nå. Det jeg gjør med de her nå, det at de tar jeg med meg inn, og så tar jeg vasker de godt med vann. Og sen legger jeg de for tørking. Så at de får tørke i løpet av noen uker, før jeg på en måte legger de på lagret og de skal ligge tørt i vinter. Gjerne litt sånn mørkt og tørt. Først om denne har noe ordentlig fine knoller oppe her, for denne her har stått lenge i tørkas. Og noen ganger er de knollene så små at de... Ja, jeg dro de opp. Det er så bittesmå hva det er. Denne planta har ikke hatt det helt fint. Men det som er... Det at de små knollene her, de kan det få skudd til neste år igjen. Her har jeg forskjellige størrelser på de knollene som kommer fra en caladiumplante. Her har jeg en annen som kommer fra en caladiumplante. Og det som jeg har finnet ut av, det er veldig stor forskjell på de caladiumplantene. Det kan være at denne kom fra en bittelite en som jeg hadde i butikken. Og det her så noen har plukket opp her. Det er veldig stor forskjell på dem. Som sagt, jeg tar dem inn, vasker dem, legger dem på litt papir, og så lar de tørke litt, og sen så lagrer de nå i vinter. Her har jeg noen flere som jeg har lagret. De er nå tørre og fine, og de kommer ligge i pakket litt inn, sånn i en avispapir etterpå. Så ligger de og gosser der i sommer, og så til våren så planter jeg ut igjen. Og da kommer jeg film på hvordan jeg gjør det. Men skal se her, jeg har et par andre knoller der som jeg tenkte vise, fordi det er litt morsomt med. Her har jeg litt jordskokk. Jordskokk er en blomst fra solsikkefamilien, og de her knollene de går og spiser. Det blir en sånn søt, som en potet, fattigmannspotet kalles de. Blomsten blir som en solsikke et par meter høy, og er kjempefin blomst. Vi brukte masse av de her blomstene
i sommer i buketter. Og så har vi spist nå jordskokkspuré og jordskokks, kokt jordskokk og jordskokkssoppe nå i høst her. Så det her kan vi plante ut i vår, i blomsterpotter og kassene våre, så de får vokse seg fine. Og sen så har jeg med et eksperiment der. Det her, så ser jeg, det her var litt gøy, for det her er en tigerlilje, en lilje, en klatrelilje, som i høst, for det er noe rart i år, det har vært så varmt, så at ting har liksom springet og blomstret, fast den egentlig skulle vært i dvale. Så at den her bare lot jeg stå i her, og så plutselig så begynte den å vokse. Men du ser at den klarte ikke seg så veldig lenge, men det er tross alt november nå, så at den har jo vokst ganske så lenge. Men vi skal se om her er noen fin knoll her, fordi tigerlilje og andre liljer har ofte ganske fine knoller. Se her, da har vi flere knoller oppe her. Så de her, oi, de her har vokst masse siden, skal vi se, det her var i august, som denne, jeg så at denne ene begynte å vokse. Og da, det var bare den her, og da har det her kommet nå ut på de her månedene. De her knollene her, de skyller vi. Skyller godt med vann, så jorden forsvinner, og lar de tørke. Så her blir jo mange fine blomster. Jeg har opplevd at jeg kan dele de her, og at det da kommer tre forskjellige utspring igjen. Den her var jo den her kom fra denne her. Den satt sånn, og så knakk den av, så la den opp i jord. Så her ser du 3, 4, 5 fine knoller med klatrelilje, som vi kommer kunna plante nå til våren, og få oppleve den vakre liljeplanten, den litt sånn oransjefarge som klatrer fine inne og ute. Så det her, så mitt lilla hotell her. Ska bara in och vaska det här. Men det kommer ligga sån här och så nå papper över. Så ligger det sån då i källaren. Tört och gott. Fram till våren och då tar vi det upp igen. Så har några frågor om knoller, erfaring med det. Ta gärna och skriv lite om det under filmen här. Lik filmen. Del gärna hvis du känner att det är någon som vill av den här informationen, och följ sig för kanalen här. Så tack för idag.